Halla! Forst når vi her, og i dag spiller vi litt Survival Games på The Hive. Jeg skal bare snakke om en ting. Jeg skal bare si at jeg ikke skal være så mye inaktiv som jeg hadde sagt egentlig. Men ja, jeg kommer fra min Survival Games video nå, og pluss at jeg flytter kanskje rett etter påskeferien. Litt senere, og det blir dritfett, for da får jeg nytt internett og... Nei, alt blir bra egentlig, men vi driver opp. Jeg er farmen, men de har pusset opp litt nå. Jeg er ikke så mye med på det da. Pff, nei, pusset bare. Ja, ok, da starter jeg. Hoppsi daisy, hoppsi daisy, hoppsi daisy, hoppsi daisy, hoppsi daisy. Oi. Yes, ingen har tatt ruta mi. Jeg har på denne tilfellet. Ikke nødvendig egentlig sikkert, men... Det er ikke nødvendig å ta det der, men jeg gjør det bare fordi... Jeg vil ikke at noen andre skal få de. Sverdene. Kan jeg ta den i tilfellet? Døver. Nei, starver i gjeldet. Og da bare går vi rett på Tire Monza and Tire Tusa. Bor de her. Jeg er så lei av å gå Iron Sword-ruten, egentlig. Får aldri noe bra nå på den. Sånn, så går vi inn i det der huset her. Her pleier jeg alltid å få dritbra stuff. Få sjekke om det er noe bak her. Nei. Det var it. Jeg orker ikke å ta med stone sword. Jeg bare gjør sånn, ja. Ja, ja. Heldig han som finner det. Nice! Sånn, let's keep walking up here. Sånn, nå skal det da være her, ja. Bytter vi ut den sko. Bare kjøper, altså. Tror ikke jeg skal gidde å prøve å gå der, ja. Let's keep walking. Down here. Åh, jeg klarer hodet. Sånn. Nå føler jeg at jeg er ganske stille her, men ja. Og jeg skal si tusen takk for alle som kom inn og streamet i går. Dere var helt fantastiske. Må jeg si det fint? I want to get up there. Jeg synes jeg bare... Hva er det jeg driver med? Eller, skjønne, skjønne. Kom an, kom an. Åh! This is how we do it. Search skills? Det der bare fant jeg på selv. Faktisk. Det var litt artig. Ja, da bare keep walking. Vi kan vi se om noen har gått for Iron Sword, ja.
Jeg vet ikke om alle vet om det, altså. Hvis jeg skal dit, da skal jeg ned der, ja. Jeg tror ikke jeg gikk og tok den tjenesten der. Bare... Nei. Det var ikke noe forskjell. Faen, jeg har ingen sånn godt her. Faen, for noen noobs. Nubs. Nei, jeg tar ikke sjansen på å gå på den der, jeg... Jeg er så lei av den bugger seg hver jævla gang. Jeg tror noen har gått den rute her. It's here over touch. Nei. Vet du hva jeg svarte på en gang, ja? Så skriver han sikkert lol den nå. Så sier jeg bare, aaaah! Og så de bare, krrr. Vi kan bare sjekke, da. Oh, shit. Ja, noen har vært der. Someone has been here before us. Ja, nå der føler jeg at det er en veldig kjedelig episode, men hvis dere synes det er kjedelig, så får dere bare gå og gjøre noe annet. Den var god, så den var god, nice. Ok. Er det noe oppi her? Nei. Tror ikke det! Men jeg har ikke noe bra armor, det er litt sverd. Kan forresten bare ta med en cookie. Cookie'en! Kom an. Kom an. Yes! Løp! Jeg vet ikke om han er... Om... Ok, jeg bare løper, sånn jeg vet ikke om det er noen andre her, men jeg vil ikke dø nå. Ok, jeg må bare sortere det her etterpå. Forresten så skal jeg bare gå tilbake her og sjekke. Nei, jeg kan ikke det. Jeg må crafte. Ok, kom an. Jeg vet ikke om han kanskje hadde noe bedre armor. Men nå kan jeg i hvert fall løpe bort dit da, hvis jeg rekker. Så kan jeg bare plukke opp det støffet der. Garantert teamers. Really? Come on. Come on, nei. Oh my god. Oh my god.
Okej, här kommer en annan tullebok. Nej. Åh. Så går ikke på gå på en andre da, vet du. En som har trippelt så dårligere som deg. Kom igjen da. Ikke gå på meg. Fy fader. Get wrecked. Okay, nå har jeg brukt opp albuen min. Nei. Alt omtrent. What? Hvorfor ble jeg støkka? Ah, fuck. Uff, han der kommer jo selvfølgelig... Han andre idioten kommer selvfølgelig og bare killstila da, eller hva det er... Cleanupper, eller hva fader... Ja, men det jeg orker ikke å recorde så mange ganger, for jeg har recordet alt for mange ganger, jeg holder på en time snart, så... Ja, men gjerne legge en like hvis dere vil se mer av Survival Games, så snakkes vi, folkens. Ha det bra!